opplysninger 1881. Ja, hallo du, vi skal prøve å sjekke noen fakta vi. Frank Sinatra, han lever, ikke sant? Frank Sinatra skal søke på. Han dø han i 1998. Ok, ok, så han på turné i Argentina han altså, ok. Nei, han dø. Ja, du, jeg kjører nå, jeg. Ok, hei. Hallo. Du skylder meg en massasje. Ja, ja, ja. Hva du skal nå? Sjekke fakta. Opplysningen 881. Nei. Vis, Markus.